Vi har vært her før, folkens. Jeg har virkelig åpnet et par av disse pakkene. Åh, nei, ikke. Nei, vær så vennlig. Åh, nei, er du seriøs? Og i dag er saken litt annerledes. Fordi da ble jeg veldig improvisert. Jeg åpnet et par pakker, og var veldig heldig. Denne gangen er jeg beredt. Og jeg ventet på et slik Team of the Week, slik som vi har den dag i dag. Det er så mange gode spillere, og dere vet det godt selv. Og under Team of the Year, mens jeg ikke fikk en dritt i pakker, så endte jeg opp med å submitte mange Squadbuilding Challenge-lag. Og jeg sitter nå igjen med 20 Team of the Week tradable-pakker. Det vil si at jeg skal få en Team of the Week-spiller, altså en inform, i hver eneste pakke av de jeg skal åpne i dag. Så hold dere fast, ta på dere setebelta, sett dere godt inn i stolen med en popcorn godt plantet i armkroken, fordi det her blir moro. Jeg skal ikke åpne alle i dag, så om dere ønsker å se en oppfølger, klin til, la oss si 3000 likes, fordi jeg tror det her kommer til å bli en av de bedre videoene jeg noensinne kommer til å lage. Men jeg skal ikke holde dere lenger på pinebenken, la oss gå inn i oppbyggingsfasen til denne pack-åpningen. Og dette er ukens lag. Vi har the likes of Dybala, Lewandowski, Ramos og et purple hero-kort av Rooney. Hvor sykt er ikke det? I tillegg til det har vi mange banens beste kort fra den afrikanske cupen og da Galatasaray i form av den tyrkiske ligaen. Men det er da disse vi skal fokusere på. Det er så mange gode spillere, og jeg kan tenke meg at det i hvert fall er 5 av de som har walkout. Og det dumme er jo at jeg ikke kan vise dere det, i og med at jeg ikke har oppdatert. Klokka er da 8:08, så jeg blamer det ikke. Det går helt fint. Men folkens, i og med at det er såpass mange, altså 10 informkort som vi totalt sett skal pakke i dagens episode, så kommer vi til å putte inn alle i et lag, og så skal vi spille en kamp etterpå at vi er ferdig å åpne. Det kan komme duplicate, så derfor tar vi det til betraktning, men vi bare lager et hybrid med alle de beste spillerne. Det siste vi derfor skal gjøre før vi åpner den aller første pakken, og tro meg, jeg er så hypet, er å se på de spillerne jeg ønsker mest. Boom! Der har vi laget. Det er totalt sett 6 spillere som jeg har sykt lyst på, 7 som jeg gjerne tar. Nummer 1 er Sergio Ramos, akkurat kommet ut av Team of the Year, derfor er det interessant å se at han får et informkort allerede. Skåret da 2 mål, og det er jo imponerende for en da midtstopper, men den dabben kom han. Neste mann er Toni Kroos, kommer fra samme klubb, spilte veldig bra, og nå får han sitt første informkort, var også i Team of the Year. Så har vi Wayne Rooney. Jeg elsker normalkortet hans, jeg elsker det. Og om jeg kan få det her i lilla, å herregud så sjukt det hadde vært. Deretter har vi Dybala, altså EA annonserte han er faktisk som LM, men så ble det endret til SOM. Jeg klager ikke, altså det er mye bedre å ha han sentralt i banen kontra ut på siden, men altså de statsa der, det er 3 stats over 90+, og det er liksom de viktigste statsa for en cam. Så ja takk, jeg tar det. Lewandowski er neste, den høyeste rate, 93 i rating. Det er det høyeste jeg noensinne har packet hvis det kommer til å ende opp i det. Dette er helt syke stats, og tross mitt fabelaktig pace abuse, så tror jeg faktisk at jeg kunne likt den spilleren her, grunnet at han har 84, og ellers helt syke stats, altså 91 dribbling og 92 skudd, du kan ikke gjøre sånt nå. Siste mann er da Edinson Cavani, jeg tror han er walkout nå i og med at han er 89 overall, det var i hvert fall det som skjedde med Higuain, eller han var allerede walkout da, og i hvert fall Eriksen. Fine stats på den i hvert fall, men jeg tror jeg kommer til å selge den hvis jeg får den, for jeg kommer ikke til å bruke den så mye. Siste mann er da Julian Draxler, altså det tok ikke lange tida før han fikk et infokort for å si det sånn, han gikk jo over for sånn der et par uker siden, og boom, det var det første infokort på han. Men så folkens, så kommer det en veldig trist sak, og det gjelder denne karen. Jeg kjøpte han her for 40k. På sitt klimaks i denne uka, så kunne jeg solgt den for 170. Hvorfor? Jo, for da skår det et mål for Arsenal, men det var ikke nok til å få et informkort. Jeg bader ganske mye på at jeg ikke solgte den, for da kunne jeg bare kjøpt den tilbake en billigere. Men, altså, life goes on. Noen ganger så taper du, og andre ganger så vinner du. Denne gangen tappte jeg veldig hardt. Men det er i hvert fall spilleren jeg har lyst på fra ukens Team of the Week. Kryss fingrene for meg, folkens, for nå fortjener jeg noe bra etter så elendige packs under Team of the Year. Nå som dere ser så har jeg totalt sett 30 pakker. Vi skal bare åpne opp de andre, sånn at jeg bare beviser for dere at vi faktisk har 20 Team of the Week pakker. Altså det er bare sånn premium gullpakker, så det er ikke så mye vi kan forvente fra de her egentlig. Jeg bare skipper fort imellom de, det var en relativt god flair egentlig. Og vi får en Banega, ja, 84 rate, altså det er en solid start. Det er ikke noe walkout her heller, kan det være noe bra? Nei, det kan ikke, det er bittesmå flair, så vi får en Kukka. Jeg hadde lyst til å si Kukka, men det var ikke Kukka, og Kukka er kanskje et veldig upassende ord å si, men han heter faktisk Kukka. Nei, det er ikke det aller beste her. Eller jeg tar det tilbake, nå er det fin flere. Er det Gary Cale? Nei, det er Chris Walling. Altså, det her er en veldig god pakkeåpning så langt, og vi har ikke bidt på det moro engang. Og ellers, kommenter om dere har fått noe bra. Har dere fått noe sånn hydrate? Har dere blitt... Og se hvem som kom til festen. Jo da, det er Kukka. Kukka, my man. Han er ikke noen god han heller da.
Siste pakke før vi begynner på Team of the Week-pakkene, og det er antagelig bare dritt. Så vi bare tar en fet liten transition og bare fjesse hverdagen, bror, jeg er så god til å redigere. Ok, folkens, ser dere det? 20 pakker igjen. Det står 20, en sånn runding med 20 i, altså det er 2 og så 0, og det er 20. Ser det ut som det er noe annet enn ukens lagspillepakker? Nei, det gjør ikke det, for det er det eneste som er der. Og jeg fikk en ball i trynet i går, hvis dere ser det der. Ser dere det? Det gjør faktisk sykt vondt. Thor, jeg skal banke det på neste trening. Ok, første pakke, og vi lukker øynene, for jeg er den typen. Vi bare har det veldig gøy, og så bare åpner vi en ny pakke, og så bare ser vi om vi får det bra. Jeg kommer ikke til å åpne det før jeg ser en matre, ja. Det er jo litt av en måte å åpne denne pakkeåpningen på når det kommer til Inform. Jeg så faktisk skikkelig frem til å liksom se sånne der flares renne ned og bare nytt flagg og bare Ramos foran trinet mitt. Men nei da, vi ender opp med mater. Nå skal vi ta en annen interessant variasjon. Vi må skape litt variasjon, hvis ikke så blir det ikke gøy, vet du. Vi tar rett og slett og trykker på A samtidig som vi skruer monitor. Så 3, 2, 1. Say my name, baby. DJ Khaled. Say my name, baby. DJ Khaled. You smart. You loyal. You grateful. I appreciate that. Go by your mom. Oh, boom! What you say? That you only meant well. Og så er det det her vi skal ha. Liksom, matri i pakke. Ganger to! Misforstå meg rett, kompis. Jeg vil ikke ha det. Ok, da skal vi ta en helt normal pakke. Jeg venter på å se walkout. Det skal være lag. Og så tar vi rett og slett og ser om vi får det bra. 3, 2, 1. Please walkout. Er det walkout? Det er ikke walkout. Gi meg matri til da. Gi meg matri til. Jeg dare deg. Gi meg matri til. Det er han jeg har lyst på. Eller en Llorente. Altså, det er progresjon. Men det er fremdeles Llorente. Altså, ingen vil ha han. Du skal faktisk få for skjeggveksten din. Altså, du ser som en real mann. Det er mannens ideal, det der. Jeg vil bli som han. Neste pakke med nesa. 3, 2, 1. Jeg bringer tilbake nose pack luck. Jeg sverger. Her og nå. 3, 2, 1. En Wallahi, please gi meg walkout. Det er ikke walkout, please, vær så snill. Det er en god flere, liksom. Men jeg tror alle er gode flere. Hey, takk for noe ordentlig. Hit me up with something good. Vi gjorde det. Takk for noe ordentlig. Jeg sier meg godt fornøyd. Det er ikke sånn der, waaaaaa. Men det er sånn, ok, jeg er godt fornøyd. Altså, han er gode sets. Men hva gjør ut på kanten, kompis? Du er ikke noe hurtig. Jeg er ikke rette person til å uttale meg om hurtighet og sånt. Men fremdeles blir jeg treg til å være en kantspiller. Ok, vi har tatt 4 pakker. Kunne hatt mye bedre suksess, jeg skal være såpass ærlig. Men om vi ikke får noe bra på de 6 siste, så skjønner jeg ikke en dritt. Altså, vi skal ha en av de 90 pluss gutta. Og ikke bare det, vi skal ha en som liksom smeller godt. En som jeg faktisk kan clickbait litt på. Det er ikke clickbait du faktisk får, det kan jeg ærlig drømme, det er ikke det. Nå skal vi kjøre lipsylpakke. Det er rett og slett fordi jeg har en lipsyl her. Og fordi jeg har drittørre lepper, er det bare så for tørre lepper om vinteren. Altså, jeg får så sykt tørre lepper. Først og fremst så skal vi ta litt på. Vi skal bli sånn Fabulous McFabulous, fordi jeg tror det er god pack luck. Så skal vi putte den i kjeften, og så skal vi dere ved å åpne en pakke med en gang. Sånn, Walkout! Walkout! Det er ikke walkout. Er du videre meg igjen? Det er stor flere. Er det ikke noe bra? Nei, tredje gangen så er det materi. Altså, jeg tror jeg var veldig heldig da jeg fikk Pogba gitt. Her er da progresjonen. På 5 pakker så har vi fått 3 ulike informs. De 3 var ingen av de jeg ønsket, så det er jo bad i og for seg. Ja, det er ikke bra i det hele tatt. 3, 2, 1. Holda! Ok, greit. Vær snill, walkout. Nei, det er ikke walkout, men kan det være noe bra? Altså, Rooney, hit me up. Nei, det er ikke Rooney. Det er ikke noe. Vær snill. Så er det han der andre bæsjen, da. Altså, vi får bare bæsjklattene, men vi får ikke noe bra. Tenk å ha dårlig packlog når du selv er garantert en god spiller. Eller, i teorien, en god spiller. Altså, mann! Han er ganske god, egentlig. Men han er ikke noe god i det hele tatt. Jep, det der går mening. 3, 2, 1... Go! Vær så snill. Walkout. Nei, jeg tror den stod stille, men... Nei, det er ikke sånn lilla flare heller. Det er en Llorente igjen. Altså, jeg vet jo... Liverpool, men altså, det er ikke godt nok for meg. Jeg vet ikke hva vi kan gjøre for å få litt packlogget. Jeg vet hva vi kan gjøre. Med meg her, så har jeg 3 gutter som jeg allerede har fått i pakker. Det er 1, det er De Gea. Det er 2, det er Pogba. Og det er 3, det er Larsson. Altså, de... skal være for seg, åpne en pakke for meg. Please, De Gea, det her er De Gea-pakken. 3, 2, 1, gå! Vær så snill, De Gea. Du klarer ikke å åpne en pakke engang, det er bra jobba. Please, vær en walkout da. Det er ikke walkout heller, kan det være noe lilla? Nei, det kommer til å være en duplicate, jeg sverger det kommer til å være det. Selvfølgelig er det han! Det er på tide å gjemme seg bort og aldri komme opp igjen. Den blir da emo-preg, i og med at jeg har en lugg som bare ligger her, også fordi jeg ikke gidder å ta den frem, og derfor skal godeste han her hjelpe meg med å få en god pakke. Jeg vet ikke helt hvordan jeg reagerer, for det er en god spiller liksom, men jeg har jo ikke fått den før, men han er ikke god. You break my heart, bro. My heart, my soul. Høyest rate av den nigerianske spilleren nå. Yes. Det skulle egentlig vært Bentley, men sånn er det. Vi har utifra teorien en pakke igjen. Det gjenstår å se om jeg faktisk skal ha flere da, men ja, vi har utifra teorien en pakke igjen. Pogba Dinho.
Det er deg! Det er du og jeg, kompis! Du er den eneste spilleren jeg har fått på FIFA 17 til over 1 mil i verdi. Please, vær så vennlig og gi meg noe bra. Jeg legger alt håp i... Altså, jeg legger alt håp i det. Det er du som skal sikre den videoen her. Shit med Pogba, jeg vet ikke hva jeg får, jeg vet ikke hva jeg får. Det er ikke walkout, det er en inform igjen, og jeg har sikkert fått den fra før. Hei, det er James Coleman! Hey, bro, det er ganske bra. Takk, Pogba, du er grei. Du er greier enn de andre drittsekene i hvert fall. Jeg har faktisk ikke lagt merke til det her. Men han har jo faktisk 80 pluss i alle stats. Det er skit imponerende. Det er sånn, hvis McGregor hadde hatt et FIFA-kort, så hadde det sett ut som det her. Inni hukka gukka, hvor mye han gikk for da! Det skulle jeg egentlig ikke gjøre det, for jeg skulle spille kamp med de. Hallaki! Nei, vet du hva? Det her blir for dumt. Jeg sa 10. La oss kjøre på med 20, altså, whatever! Jeg skal bare åpne pakker, det er det jeg skal, det er mitt formål, og det er mitt kall, og det er det jeg skal gjøre. Ja, jeg er Pokémon-trener, yay, Ash Ketchum. Ok, Randulius Maximus, let's go! Nå skal du åpne pakken, 3, 2, 1, bang! Vær en walkout, please! Jeg så for meg at det der var walkout, men ja, vi får en inform! Vi har fått den før da, det er det som er litt kjedelig, men han er jo god. Ok, Gud i himmelen, hvis du finnes, vær så snill, støtt meg, please, vær så snill, 3, 2, 1, go! Vær så vennlig! Det er ikke noe lag, vet du, vær en lilla flere i hvert fall. Den er større enn de andre, tror jeg. Det er en Yama, vet du. My man. Det er som roper kebab-held, det. Ok, vi lader rifla. Ok, vær snill, vær snill. Det der var helt forferdelig. Hvorfor gjorde jeg noe sånt? Altså, den er ikke stor heller, vet du. Det er... Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre med livet mitt. Først så driter jeg meg ut med sånn der... greie, og så bare får vi han. Vi har 7 pakker igjen. Vet dere hvor mye jeg har brukt på de pakkene her? Det er faktisk ganske mye penger. Please, jeg fortjener en Sarduram også. Altså, vi har ikke fått tegn til walkout engang, hvis de gir meg noe av det samme. VB, hvem er du? Du er Tejes? Ja, jeg fikk riktig! Ok, jeg har printet ut alle kortene jeg har fått gjennom tidenes historie, og derfor kommer vi til å åpne pakket med dette kortet nå, Gareth Bale. Ok, greit. Han har pakket jeg da på FIFA 15. Det er på tide å bevise din verd ved å rette deg til pakke noe bra for meg. 3, 2, 1, gå! Vær snill, Bale! Vær snill, Bale! Kan ikke du pakke noen av de lagkameratene dine? Dette er ikke bra nok, det er et skertel! Martin Skertel, det eneste positive han har gjort i sin karriere. Ikke på min del, da er jeg senke Arsenal, det var faktisk ganske grusomt, faktisk. 5 pakker igjen. Det har ligget så mye cash i de pakkene her, det er garantert, garantert! 60-70k per pakke, og vi har bare fått dritt. Jeg tar gjerne en Seamus Coleman igjen, jeg bare gir meg noe bra. Vær snill, lag. Det er ikke lag nok en gang! Kan det ikke være Rooney, hvis det først skal være noe? Jeg vil ikke ha kebabmannen! Jeg vil ikke ha han! Ok, nå skal jeg ta en iskall igjen. Altså, jeg sa det før jeg fikk Pogba. Så nå skal jeg ikke bry meg. Jeg skal ha noe bra, så jeg bryr meg egentlig ikke. Altså, vær så vennlig, jeg. 3 pakker igjen, det er 3... Ja, de burde være bra i hvert fall. Nå skal jeg komme med en ny pakke. Det er... Snakk veldig dypt inn i mikrofonen mens jeg åpner denne pakken opp på walkout, men det blir ikke noe walkout. Kanskje det er noe lilla? Vær så snill, vær noe lilla. Det er ikke noe lilla, eller det blir en VM. Jeg vet ikke hvem det er. Åh, det er han der, ja. Det er ny spiller. Jeg vet ikke om jeg klarer, Erik. Altså, ja, nei, kanskje. Hæ? Han er på VM da, og det er ikke det aller beste, men... Ja, jeg skal ikke klage faktisk, for det er en ny spiller. Nå tar vi en ny spiller ut fra Jeg har packa bunken. Denne kommer til å bli god. Det er Bonucci, og se, jeg feilet så sykt. Se på det bunnen. Det er så forferdelig, altså. Det der var en dårlig klipping av meg, altså. Jeg burde egentlig bare kaste ned. RIP Bonucci, may you rest in peace. Og nå skal jeg være dritklar. Tusen takk, jeg, for at dere er fantastiske mennesker og har tenkt å gi meg walkout nå. Jeg har bare sett så stor pris på det. Jeg burde egentlig sende roser og hele pakka, ja. Men ja, da kan vi heller bare vise omsorg og tanker og bare smile og være glad i hverandre. Tusen takk, jeg, for at de må walk out nå. Det var på tide. Det var virkelig på tide, ja. Nok en inform, ja. Det var akkurat det jeg hadde lyst på. Oi, han er den spilleren jeg hadde lyst på! Innevendig så gråter jeg nå. Ok, EA, hit me up with something good. Vi har ikke fått en av de 7 spillerne jeg hadde lyst på. Ikke en av de, og vi har åpnet 19 pakker! Please, vær så snill. Det er en siste pakke. Nå skal jeg ta rett og slett og snu meg. Jeg skal ikke se på skjermen. 3, 2, 1. Jeg vet ikke om jeg har fått walkout en gang. Jeg vet ikke. Jeg bare setter meg opp i mikken her, sånn at dere kan høre litt av hva jeg sier. Men, jeg snur meg. 3, 2, 1, gå! Det er så tease. Jeg trodde det var noe bra, så er det bare i borra. Helt forbanna syke stats hvis du ser borti fra tempo, da. Det burde du i hvert fall se borti fra, for det er bare drittig. Og der var de pakkene borti, ja. Ja, det var jo gøy. 20 pakker. Og så får vi ingen av de jeg hadde lyst på. Det er 20 pakker, liksom! Altså, ser dere de mengdene penger jeg må putte inn i det spillet her for i det hele tatt få noe bra? Det er sånn, jeg tenker sånn, å, Randulle, han er dritdom, han kommer til å bare kjøpe masse pakker, så vi bare gir masse dritt. Så dette er laget vi har snekret sammen, altså, er det en sorg, så dropper jeg kampene, fordi jeg har ikke lyst til å spille med det drittlaget her, og jeg har ikke fått noe bra. Hadde jeg fått liksom en Lewandowski, så hadde det vært noe å se frem til. Men jeg fikk jo ingenting! Og tingen er da at James Coleman er da på høyrebekken med normalkortet, fordi jeg...
bare tok og solgte meg en gang, jeg måtte ha litt cash. Og så har vi da Mustafi, jeg har ikke packa nå, men altså, jeg skal bare trykke inn enda mer at jeg i en deprimert periode der mye går ikke min vei. Nei, det bare tuller folkens, men altså 20 pakker, da burde jeg egentlig få noe bedre. Det sier litt om packlocken min, for å håpe at den tar seg voldsomt opp til Team of the Season. Det burde den, hvis ikke så er det en veldig dyster periode vi har foran oss. Men ja, lipsylskål, altså jeg håper dere har likt dagens episode. Jeg har i hvert fall ikke storkost meg, men det har vært gøy å åpne 20 infopakker. Så det jeg vil vite er om dere har fått noe bra, så legg inn det i kommentarfeltet. Ellers så er mitt navn Vartan Dulle. Du har vært en sann legende, og hva sier vi? Jo, vi sier snakkes, adios!